Oye, Derek Calderón, etter det NRK Bergen da, med hele fem førere, Robert André Heimvik som kvalet på hjemmebane, Henrik Ramsvik som vant hjemmekvalet, Henrik Fluge som kvalet på Hønefoss, Andres Myking I Vikedal og Steffen Gjerefoss I Valdres. På Bø sine to, Andreas Lund og Mathis Firinger, kvalet henholdsvis Bø og Grenland. Og med NRK Drammen sin representant, Daniel André Olsen, vant Nedre Hallingdal kvalet. Etter han kommer NRK Dyrøy I Troms sin representant, Espen Lund Fredriksen, som... Første runde, og så det litt tettere lenger bak der. Og fjerde har vi Benedikte Jakobsen, og så har vi Jonas Taug som presser på. Enda mer problemer da for Miley Nobecken. Vi har seks. Akere, så det kampen om to-tri-stilbilene der. Og Akere får en snøring og havner ut I sandgruppa. Vi presser da, Ben Philip opp på to hjul igjen her streis. Og Ben Philip på. Kristiansen I T1 for kjøring til Ja, Ben Philip begynner her, streis. På slutten av her nå, på inner av Rotegård, holder vel, nei, åpner og ut av banen der. Med. Og han får besøk av Lorsen Rotegård der, og da blir han litt sånn. Etter faen Sernik Olsen var ikke helt I fjolårets landsfinale, så etter å ta igjen det nå. Balse til Sigfristad. Ti mekanikere som ikke festet det ordentlig. Og der Stian Hermansen som I teten da. Så han har fått med seg Lille Åsen. Så Stian Hermansen på en tredje. Stian Solberg på en fjerde. Aftrett. Og du greide å holde på jula enn vi setter målgang der. Og inn på fem. Målgang da for Rødfossføren Gudrun. Og så det litt Borna som styrer. Avkast går til Petter Hansen, Freya går til Stian Hol. Tenk at hun var bak når noen større. Hjertet vil dette føre han. Og så det Kortorp som snurrer der. Der går det nå. Har kontroll. Krubi, borte, der kommer det. Og så Finland helt opp igjen, og der kommer Jakob Spini. Og så Tommy Jakobsen på to hjul også. Her vi ikke ferdig I neste torsdag, og Preus vinner det helt klart. Det Bjelland og Lærdal nå, men nå må de se opp, for nå kommer en sørledning rykk på inner. Ja, da I hvert fall Hustvedt Lærdal problemer, og rykk den blir stående. Stå og diskutere borti Sande. Plassen der Kjartan Dahle. Fram I teten da, Henrik Fluge. Vi ser Volvo 240 ARL. Jan Oli I teten. Her stakk ut av Vagner, Andreas Olsson, Espen Isaksetre. Så det en som forsvinner ned på shopping I SM, eller mindre. Det Sirke Pettersen svar på. Side om side, de to oppe kuren der. Side om side, Ben-Philip Gunnarsminner. Og forsvinner. Og rundt og ned I mellom. Over og ut med Jørgen Pettersen. Og stopper over da, Jørgen Pettersen. Sirke Pettersen. Og han stopper der nede. Ja da, med Petter Leirol. Og inn til sin andre for dagen da. Petter Leirol. Vi ser Kristian Hengling der. Og det kommer seg opp på trea, Maylen. Det Kortorp gikk ut og sikker. Og frem til passering. Det en runde igjen nå. Og Daniel André Olsen I teten. Følges av Sigfristad da. Og Maylen backen. Så smiller det bak, lenger bak I feltet. Har det smitt skikkelig. Andre for dagen. Skikkelig utgangen av svingen der. Skjer det noe skikkelig bevirkning nå. Står igjen flere biler. Det Marius Bø da som går inn her nå til en treplass fjerde til gry.
Du var ikke flott, jeg. Det Gudbrand Støren som har føringen. Vi hadde 6 med oss. Vi under brygget opp her da. Og det kniving her da. Det flott egentligheten foran Hussein Eikeland. Så Lint Moland da på en tredje nå.
Nei, men det er ikke mye. Lukter jo gjerne. Kanskje turen.